Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Nordavind, og i dag så er vi tilbake på Outlast. Det er lørdag, og det er helg. Og vi er egentlig tilbake til der vi slapp egentlig. Jeg gikk bare hit, og så hadde de to søte karene her. Så nå er jeg forferdelig sur, etter en annen grunn. Ja, men uansett, det er ikke det vi skal gjøre nå. Oi, der ja, se der ja. Stikk ut og inn, perfekt. Så vet du, jeg har skudd opp volumet veldig masse. Det er veldig høyt her, jeg håper ikke det kjenner blir noe feedback sånn i mikrofonen her nå. Helt og slett. Sjekk ned linkene i beskrivelsene. Følg meg på Facebook og Instagram og Snapchat. Og jeg må på Snapchat selvfølgelig. Så tror jeg nok det her kan bli ganske bra. Ok, men hva... Det er asylium, det er jo tydeligvis et galhus eller sånn. Kan vi åpne den? Nei, vi kan ikke. Ok. Den tror jeg er ganske vondt, den der. Heh. Ja, og du da? Hva i svarte ser du helt med? Aha, ok. Ok. Perfekt. Her var det mørkt, og her sitter faktisk... Nå, er du redd da? Hæ? Skal jeg gjemme deg under, og så skal jeg være et monster? Hæ? Skal jeg være et monster inni senga di? Rå! Ja, hjelper ikke noe sånt da. Helt slett. Men hvor er vi skal nå? Vi kunne ikke gå videre oppover der, og det er lost. Wow, det er den. Han der så ikke. Han der kom bare plutselig dykket på skjermen, han der. Det er jo til det skjedde noe opp der. Og så har vi han fyren her. Han står... Aha. Bare dytt meg vekk, du. Jeg skjønte at jeg ikke skulle gjøre det der. Jeg skjønte at jeg ikke skulle gjøre det her, men hvor er vi skal da? Skjønner du? Her er noe. Her er det noe, i hvert fall noe. Ok. Hva er det videre da? Skal vi... Ok, vi skal opp videre her. Ok. Hva skjer da? Hallo! Det var han jo. Skal vi... Åja. Det er bare mer av problemet, ass. Mer av virkelig større problemet. Her har vi ikke større problemer. Men skal vi lengre bortover, eller hvor er vi skal den? Her har han dratt vakt nå. Showers, der skal jeg ikke inn. Ok, du kan bare springe, du. Bare springe, det går helt fint, da. Og vi skal ikke videre her. Skal vi videre her, tror jeg. Ja, her kunne vi kommet lenger. Ok, du smutte over sitt. Ja, det skjønte jeg, jo. Ja. God. Hva så det her? God, always... Provides a way, follow the blood. Ok, follow blood trail etter annet, og det skal hitover. Ok, jeg skal inn her, der kan vi ikke nei. Og der blir vi gasset ihjel, ok. Det her er jo... Eller kanskje ikke blir vi gasset ihjel likevel. Nesten like ille som under krigen her, han gasset med alle jødene. Det var egentlig ganske skummelt da. Så close, så lukter da. Nei, vet du, hvis det kommer noe så må du springe tilbake. Jeg tør ikke å lukte det der altså, jeg tør ikke å lukte det der. A-block, denne greia. Vi skal... Skal vi her, eller? Skal vi... Nei, vi skal videre oppover. Ok, her er A-block. Åh, vi skal følge blodet, sånn at jeg sånn at jeg nå helt på å glemme. Vi skjønner... Down the drain. Ok, og det er ingenting bortover her, eller? Nei. Og vi skal... Ja, greit, jeg hører at du sier down the drain. Det skjønner jeg. Da skal vi sikkert down the drain, da. Ok, så da kommer vi her. Ok, og her er det sikkert noen skumle greier. Eller kanskje ikke? Nei, jeg må ikke talkie da. Nei, den kan kanskje ikke plukke opp. Vi skjønner. Å, her står det en person da. Der sto den en person da. Men vi skal ikke inn her. Aha. Aha. Da skal vi ikke her tilvis. Da skal vi borti her. På exit, ja. Den er jeg. Wow, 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 wow. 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 Hei. Du skulle ha gått og lagt deg, du, nå. Er klokka fortsatt 5:09? Det var han just da, også. Du skulle ha gått og lagt deg, du, nå. Klokka er langt... Barnetiden er ferdig. Ikke ta meg. Ja, ja. Litt bare ha det kvart, du. Det er helt fint. Skal vi her, da? Nei, skit nå. Vi går nå heller, vi.
Gjør noe det. Nå skal vi inn her da. Ja, der. Spring! Hjelp! Han kjem! Spring! Ta han! Nei! Hvordan skal jeg finne over det her da? Close the door! Hjelp! Han ser ikke meg. Herregud. Jeg trodde de skulle ta meg. Han gjennom i hvert fall. Hva har du til å si til saken? Kiss. Hallo? Det gjør han ikke. Her er han ikke. Fint, endelig. Hva er det for noe? Follow the blood. Ja. Åja, her er faktisk sånn andre ting. Ikke hopp! Det er ikke tid til å hoppe, du! Ikke gjør noe med meg. Ikke stå der heller. Vær still! Ikke si noe! Bare vær still! Det er noe som kauker her også. Hva er det her for noe egentlig? La oss tulle dere her. Her kommer jeg lykkelig og aner ingen fred og anelse, og så skal de plutselig bare springe etter meg. Hallo? Nei! Ikke! Åpne! Det gjør det også, vet du! Åpne der, Ronny! Stygging! Åpne der også! Herregud. Men siden vi skal follow blodskapet her, tydeligvis da. Ja, tydeligvis. Og der da, follow blod. Hva er det så tydelig egentlig det er for noe? Ok, jeg tror vi skal roe ned litt den her nå. Tror jeg vi skal. Det er blodet. Halla! To jump over and hang to space. Åh! What? You can strafe left or right. Jeg vet ikke engang hvor vi skal engang. Men ok. Jeg har ingen anelse på hvor vi skal engang, men... Vi får bare komme oss denne plassen. Går vi inn her, så tar jeg med meg sikkert også. Hva er det? Nå stakk jeg med tydeligvis av, da. Skal vi inn i showers?
Skal vi inn i dusjen? Det står der da, the door needs a keycard. Ok, vi skal inn i dusjen nå, ja. Jaha. Jeg har så absolutt overhovedet ikke lyst å være i dusjen. Det har jeg altså absolutt ikke. No! Oi, shit, hva skjer da? Hva i svarteste skjer? Her skal vi inn, vet du, for her er blod. Nei. Ok. Der, vet du, der er keycardet. Der er keycardet. Ok, det er ingen som så at jeg tok det keycardet der. Det er ingen som så det. Ingen så det. Ingen så det keycardet. Ingen så det. Ja, kan jeg få komme meg inn i dusjen nå? Sånn. Ingen andre får komme inn i dusjen. Jeg skal være dusjen. Hvordan kan dette være dusjen, egentlig? Ja, ok. Exit through the showers. Ok, men jeg har ingen... Hvordan... Og det regner utenfor også. Åh, det er torden og lin og hele pakket der. Nei, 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 nei! Her! Hei Gud! Jeg håper virkelig at ikke vi død nå. Jeg håper virkelig at ikke vi død. Vi gjorde det, vi gjorde det. Ok, nei, men uansett. Ja. Tusen hjertelig takk for å se på dagens episode, eller episoden her av... av Outlast. Jeg håper virkelig at dere liker serien her, for all del. At jeg sitter her oppe og skremmer meg selv, det er egentlig helt utfattelig. så vil jeg si tusen hjertelig takk for du så på episoden her. Du fikk igjen en tommel opp hvis du har lyst på mer. Du får kommentere hva du synes, og så får du abonner hvis du har lyst til det. Og så se mer av min kanal egentlig, og få litt sånn notifications og sånne ting. Så må du huske jeg på Snapchat og Instagram. At, på Instagram heter jeg Lervey, L-E-R-V-E-Y-Y. Og på Instagram, nei på Snapchat så heter jeg Noravin med 0, som N-0-R-D-A-V-I-N-D-E-N. Og på Facebook heter jeg også Noravin 0. Ok, men da vet du det. Da anbefaler jeg deg å sjekke ut sosiale medier mine. Så må jeg si tusen takk for å se videoen. Ok, greit. Nei, men da skal vi se. Ha det bra.